Men også den lokale juryen skal kåre dagens beste sportsspiller. Den juryen både gammel og to. Til Nesbakk Brenden, og der gjør du vel 3. Ja da! Nesbakk Brenden 3-0 til Lillestrøm 2. Det er spilt i 31 minutter. Det er enkelt fordi Nordstrand Olavsen etter den
Moses på fullt 2. Av sendebaks nummer 8, Emil Øystad Skogsrud. Klokken der var Moses over sitt andre skuttforsøk. Han må blokkerer og gjennomspar til hjemmelaget. Thank you.
kommer. Dunjevic. Sandberg,
Da kan vi se på det som er.